Jeg har ikke sånn her en mikrofon til det her kameraet, fordi det store står bak der og ikke ladet. Da bruker jeg mitt blomkamera, men jeg føler det egentlig bedre, for da får jeg litt bedre oversikt i videoen. Så i dag så skal jeg ha en pakk med meg til Rådås-video, fordi det sinnssykt etterspurt, og siden jeg ikke skal vlogge så mye i... Jeg skal ikke vlogge i Rådås, så jeg tenkte bare ta en pakk med meg. Jeg kan starte med liksom klær, og jeg tror ikke jeg kommer til å ha med alt det her. Jeg tror jeg kommer til å bytte ut, fordi det fortsatt... Jeg drar i morgen på natta, så... Faller. Jeg har pakket seg, ass. Jeg skal i hvert fall bruke dagen i dag på å pakke helt ferdig. Jeg tror ikke jeg kommer til å ha med alle disse klærne, fordi ja, det er veldig mange klær jeg har med. Men vi kan starte med shortser. Da har jeg en bunke her. Jeg har en koseshorts, den her vet jeg at jeg kommer til å ha med, fordi jeg bruker alltid sånne koseshortser liksom på morgenen når vi skal spise frokost på stranda, sånne ting. Den her fra Urban, og jeg pleier å rulle dem sammen og putte dem ned i sånn, fordi i fjor så fikk jeg mye mer plass, og det var veldig mange som... Det var noen som hadde reagert på det og sagt at nei, det blir faktisk ikke... Det blir faktisk ikke mindre plass. Jo, det ble det på meg. Neste er et skjørt som ser sånn her ut. Og det er sånn stretch-skjørt, og det fra også Urban. Sinnssykt fin, og det ser veldig bra ut på rumpa, som jeg bruker meg egentlig litt veldig mye om. Så har jeg med meg favorittshortsen min over alle shortsene jeg har, og det en Levi's 501-shorts. Den sinnssykt fin, og jeg veldig, veldig, veldig glad i den her. Den sitter veldig fint, og den helt perfekt, jeg elsker den. Jeg tror kanskje det liksom, jeg har med to shortser, et skjørt og en koseshorts. Jeg vet ikke om det blir for mye, men jeg har i hvert fall valgt ut en shorts til. Den her også fra Urban. Jeg veldig glad i Urban. Den flat top. Den ser sånn her ut. Veldig fin. Den litt stor, fordi i fjor så kjøpte jeg nye shortser, fordi de gamle var for små. Og nå de nye for store. Ok, og så har jeg med meg en bukse, og jeg vet ikke om jeg kommer til å ta med den her. Jeg vet ikke om det kommer til å bli såpass kaldt på kvelden at jeg kan gå i bukse, men den veldig luftig. Så den her, den fra Big Book, og den har først sånn nyting i livet her. Så den bare så hvit, litt sånn, og den veldig, veldig, veldig god å ha på seg. We'll just put it in! Ok, og da kan vi gå til topper i samme slengen da. Jeg har ikke fått med meg alle toppene mine, men... Så toppen jeg har kjøpte jeg i fjor. Og den vet jeg ikke om jeg kommer til å ta med, men den kjøpte jeg i fjor når jeg var i Spania. Ellers så kjøpte jeg den for 2 år siden. Jeg tror jeg kjøpte den året før det, når jeg var i Mallorca, men i hvert fall. Det sånn liten topp som det her, og så har den sånne frynser bak her. Den veldig fin med liksom high waist og et eller annet, så jeg tror kanskje jeg kommer til å ta med, men jeg fortsatt veldig usikker. Ok, så neste topp der igjen en sånn halter, nei. Det er i hvert fall en crop top da, som fra Primark, mener jeg den fra. Jeg tror den fra Primark. Så skal jeg ta med meg den her, som en halter neck top fra Big Book, nei, Gina Tricot. Den har jeg hatt i 2 år, og jeg er fortsatt like glad i den, så... Jeg vet ikke om vi kommer til å shoppe så mye i Rådås, så jeg vet ikke om det mye kjøpesenteret og shoppingsenteret der, men det kan godt hende at vi kommer til å gjøre det. Og så tror jeg ikke jeg kommer til å ta med den her, men det her i hvert fall en... body, som sånn, så den litt sånn åpnet på ryggen. Så med den her tror jeg kommer til å ha med, helt sikkert. Det en veldig gjennomsiktig hvit t-skjorte, så netting-ish. Den her også fra Urban, fra Flat Top. Og så vet jeg ikke helt med den her, men jeg tenkte at den var veldig fin å ha med på stranda. Fordi man både kan kneppe den opp og bruke den som en svær t-skjorte. Så jeg tror kanskje jeg tar med den her. Og så tror jeg bare tar med den her vanlige hvite t-skjorta fra Big Book. Jeg skal være en uke, så jeg vet ikke hvorfor jeg tar med så himmelig mye, men... Ok, og så skal jeg ha med en klokke. Og det her Daniel Wellington-klokka. Det hvertfall en Daniel Wellington-klokke. Den går mellom og viser det. Sånn ser den ut. Den veldig fin, og ja, den utrolig fin. Ellers så skal jeg ta med den her som jeg har brukt litt mer, og det her en vanlig hvit klokke med hvit regn. Så jeg har fått de her tilsendt av Daniel Wellington. Jeg har fått 3 klokker tilsendt av Daniel Wellington for en stund siden. Så jeg skulle bare si at disse sponsa, og jeg får betalt for å si det her. Men jeg skal ha de med, fordi den her jo møkkete, så den ser dere at jeg har brukt mye. Ok, og så har jeg en topp til, som jeg glemte faktisk. Dette en topp fra Monki.
Den her er faktisk i størrelsen M, fordi det var jo flere små. Men den passer perfekt. Det er liksom bare, ja, dere ser hva det er. Det er armene ut her, og så skal denne her til sånn. Og så har jeg finnet fram noen sånn jumpsuits og litt sånn forskjellig. Som sagt, jeg tror ikke jeg kommer til å ta med alt det her, men det er bedre å pakke litt for mye, litt for lite, synes jeg da. Så det her kommer til å være et par plagg som jeg har fått tidligere, så det er produktplassering. Som betyr at klærne jeg har fått, har jeg fått sponset fra før, liksom jeg viser... Hvis dere har sett på Shein og Ruby-hålene mine fra i fjor da, så vet dere at jeg har fått den her. Da har jeg et set her som er med t-skjorte, med et eller annet meloner og pineapples på. Og så hører det til en bukse da. Genseren er litt cropped, og så hører det til en shorts, ikke bukse. Og så har jeg med meg en kimono til å ha på stranda. Solbrent på skuldrene, eller jeg bare trenger noe å ha over meg når vi spiser, så er den her veldig fin. Da hadde jeg med til Spania i fjor. Det er jeg som så de vloggene jeg vlogget med Spania. Så hadde jeg med denne her på stranda, så å si hver eneste dag. Ja, den er veldig, veldig, veldig fin. Jeg er veldig glad i den. Og så har jeg med meg en bluse. Den her hadde jeg også med meg i fjor. Og den er også fra Shein eller Ruby. Er i størrelsen M, og er egentlig bare en hvit bluse. Det er den eneste hvite blusa jeg har. Og så har jeg til set, og dette setet er kanskje mitt favorittsett. Det finnes fargene på setet, men selve setet er fin. Så først så er det en sånn crop top-ish. Med halterneck, fordi den knyttes bak her, og så knyttes den her opp i halsen sånn. Bunnen, sånn her. Og det er en shorts, og fy søren, det er så fint. Det sitter så fint i livet. Dette er da jumpsuits og kjoler. Som sagt, jeg kommer til å ta ut mye av det her, fordi jeg ser jo nå. Dette er veldig mye allerede. Så ja, vi kan starte med denne jumpsuiten. Det er den her. Den hadde jeg også i Spania i fjor. Denne går oppi her, sånn. Og så er det bare... Altså, alt i alt så er stoppet og kvaliteten på denne her sinnssykt bra. Denne kjolen her, som jeg har fått av Junkyard i fjor, tror jeg den fikk den. Og den er egentlig bare sinnssykt fin, og jeg vet ikke, jeg tror mest sannsynlig, det er ikke så veldig syden kjole egentlig, men jeg er ikke så jævla jente, liksom. Men jeg har jo veldig mye jenteklær med meg nå. Så har jeg denne kjolen her, som jeg kjøpte på Zara i fjor, når jeg var i Spania. Den ser sånn her ut. Den er sinnssykt søt, men jeg har aldri fått brukt den, fordi som sagt så bruker jeg ikke så mye jenteklær, eller jentekjoler, sånn sommerkjoler-ish. Jeg bare føler meg ikke så veldig komfortabel i det, men... Og så kjøpte jeg meg en kjole på Big Book for noen uker siden. Jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte den, men for den ser sånn her ut, er vanlig sånn... Søt kjole med søte sånne her på ryggen. Jeg vet ikke hvorfor jeg har kjøpt den, men den har jeg hvertfall kjøpt, så... Og så den siste tingen er noe jeg som garra skal ha med meg, og det er den her, som er min favoritt jumpsuit. Den ser sånn her ut, den går av på skuldre, eller du kan gjøre sånn. Snurpes den inn i livet, og nei, den er så fantastisk. Og så har jeg veldig mye bikiner og sånt da, som jeg også har tenkt til å pakke med den, selvfølgelig. Jeg har liksom en god del her. Men jeg tror ikke jeg kommer til å ta med alle. Fordi det blir veldig mange bikiner. Men jeg skal i hvert fall vise de jeg vurderer å ta med da. Så den første er en Calvin Klein BH. Sykt fin. Så å si alle har den her nå, men når jeg har kjøpt den så hadde ingen den. Sykt rart. Sykt fin, og det er den beste bikinitoppen jeg har hittil. Fordi den... Altså den holder alt på plass, den har ikke... innlegg som pusher opp puppene, det er bare veldig deilig og naturlig å ha på seg. Og så har jeg da en Calvin Klein truse også. Veldig rart å vise når den ser sånn her ut. Jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke den her så mye, fordi det er liksom klemmer ut flesk jeg har her. Det har vært et forsøk, fine innspo-bilder og alt sånt dritt. Så har jeg en, jeg kan vise dere to trusene mine som er favoritttrusene. Det var dårlig norsk, i hvert fall. Mine to favorittbadetruser er, de er helt like bare en annen farge, men det er i hvert fall Nelly Beach. Sine Brazilian truser. Så den går liksom sånn inn i rumpa hvis dere ser. Det er liksom en sånn søm her da, som går inn i rumpa, og så er den ikke så veldig svær. Den ser sånn her ut. Den er veldig bra, jeg elsker de trusene der sykt mye, fordi du får liksom fin rumpa da. Kjøpte jeg meg enda en ny bikini på Nelly, men jeg vet ikke helt om jeg liker den her. Men jeg tror jeg skal ta den med i hvert fall da. Brazilian bikini, fordi det er både Brazilian på toppen også. Ser den sånn her ut, og så er trusa... Trusa ser sånn her ut da. Det er litt sånn Victoria's Secret inspirert. Den er veldig søt altså, så jeg tror den blir fint med brun og oppå der. Så har jeg en til truse som er litt sånn Brazilian-ish, og den her er fra H&M, og den her likte jeg sykt godt. Den er i hvert fall sinnssykt fin, så den er i 36. Og så fikk jeg to bikinitopper av Victoria. Jeg tror ikke jeg skal ta med meg. Jeg tror ikke jeg skal ta med meg av den, som sagt, men jeg vet ikke hvor den er fra da. Men den er sånn tubetopp, sånn. Så fikk jeg den her som er
sykt fin. Den har sånn snøring foran, snøring bak her. Så den er sykt fin på. Den skal jeg ta med. Og så vet jeg ikke, jeg tror ikke jeg tar med den her. Bare fordi at den er alt for svær nå. Men jeg har jo To Die For bikinien min, som jeg fikk for noen år siden. Så den ser sånn her ut, det er bare sånn hvit. Og så er den bare sånn hvit bunn også, så den tror jeg. Så har vi bare sånne generelle ting. Jeg gidder ikke å vise undertøyene til sokkene mine og alt sminka jeg skal ha med. Nå tar jeg bare de generelle tingene som jeg skal ha med. Så skal jeg ha med Simple Cleansing Wipes, fordi de er veldig lett å ta med på ferie. Og jeg liksom, jeg vet ikke, jeg kommer til å bruke det er veldig mye. Så har jeg med beta-karotenen min. Det er ikke sponset. Jeg har kjøpt det helt selv. Det er beta-karoten fra beta-karoten. Og det er egentlig bare fordi at det beskytter huden mot sola. Det gjør at du blir, jeg vet ikke om det gjør at du blir brunere, men det gjør at du får en jevnere brunfarge. Og at du ikke blir så solbrent, og at brunfargen sitter lenger. Så har jeg med p-pillene mine. Jeg skal også ha med allergipillene mine. Og diarépiller. Så fikk jeg et engangskamera Asplay, som jeg tenkte at hvorfor kan jeg ikke bare bruke det nå og fremkalle det når jeg kommer hjem. Det hadde vært litt kult. Og så har jeg med meg krem jeg kjøpte på tatueringsstudio, hvor jeg putter på tatueringene mine. Så hvis det blir tørre, og for jeg har tatt en ny her, jeg vet ikke om du ser med den der her. Så skal jeg ta med meg GoPro-kamera mitt, fordi jeg vet ikke, det her er GoPro 5. Jeg vet ikke, jeg tror det er GoPro 5. Og den er vanntett og alt. Og så tenkte jeg bare å filme masse i Spania. Nei, i Rodos. Så skal jeg ha med meg min Fudge Lilla shampoo. Det er favorittshampooen min, og det toner håret sånn at hvis du får veldig gult hår eller noe sånt nede i Spania, nei, nede i syden da. Så bruker du den her, og så blir det på en måte kaldere. Så skal jeg ha med meg min favoritt body lotion, og det her er Biotherm Late Curl. Det er i hvert fall en fotøyskrem som jeg har brukt i mange år. Jeg merker at den her er mye bedre enn da å smøre seg med aloe vera etter å sola da. At det er veldig bra å bruke her som en after sun. Og så har jeg med meg en liten sånn her hårføner. Den er veldig fin å ta med seg på ferie, for den er så liten. Og ja, jeg må føne håret når jeg har dusjet. Og så den siste tingen jeg har med meg som jeg skal vise i dag er krølltanga mi. Dette er Mast Wool 2. Og jeg glemte å vise at jeg skulle ha med kapser, men jeg skal ta med et par kapser. Ja, dette var egentlig min pott med meg. Video, så jeg håper at dere likte den. Jeg vet ikke om den ble så veldig interessant, men dere får i hvert fall se hva jeg skal ha med meg. Så, da snakkes vi med neste video. Ha det!